På dette tidspunktet i fjor hadde Venstre et valg bak seg på 3,9%. Nå har vi gjort et valg på 6,3%. På dette tidspunktet i fjor hadde vi en sommerleir bak oss med 130 deltakere. I år var vi 170. Og kjære landsmøte, på dette tidspunktet i fjor hadde Unge Venstre rekordhøye 712 betalende medlemmer. Nå er vi 1300. Kjære Venstre! Velkommen til en bevegelse i kraftig vekst. For de som har vært med en stund, så er vi vant til å tenke på oss selv som et veldig lite parti. Og ikke minst et veldig lite ungdomsparti. Sterke meninger, absolutt, men minst i klassen. Nå har vi begynt å klatre. For ser en på medlemsvekst, ser en på sommerleirdeltagelse, på synlighet i media, og ikke minst på skolevalget vårt, så er ikke vi lenger det minste ungdomspartiet i Norge. Vi er det 4. største. Så gjenstår det å se hva årets medlemstall kommer til å stoppe på når klokka slår midnatt den 31. desember i år. I fjor så stopper det på 1000. I årets virksomhetsplan så har landsstyret slått fast at vi skal ha en sunn vekst, sunn medlemsvekst, opp til 1100 betalende medlemmer. Det baserte vi i valgkampen, og vi er på 1300. Kjære landsmøte, jeg tror landsstyret må ha meg unnskyldt, men vi trenger et nytt mål. Jeg tror at vi klarer å nå 1500 betalende medlemmer i løpet av året. Tror dere det? Ja! Da vi sist møttes, de aller fleste av oss, da var det ikke en kald oktoberdag på Hamar. Da var det en varm, solfylt dag på Hovet på Tromøya utenfor Arendal. Men på tross av at sola skinte, så hadde vi nettopp vært gjennom en lang veke, fylt av tungsinn, av redsel og av mørke skyer. Den verste personmassakren verden har opplevd i moderne tid, hadde nettopp rammet Norge. Og vi som nasjon var i en kollektiv sjokktilstand. 77 mennesker var døde. 2 av dem var Venstre-medlemmer. 69 av dem var medlemmer i et annet ungdomsparti. Terrorangrepet mot Norge var ikke blind vold rettet mot tilfeldige offer. Det var en målbevisst massakre rettet mot den norske stat og rettet mot politisk engasjert ungdom. Terrorangrep er ikke bare forferdelige på grunn av de enkeltpersonene og de familiene der om. De er minst like forferdelige for samfunnet som sådan, og ikke minst for den kanskje viktigste følelsen vi alle har, nemlig trygghetsfølelsen. I kjølvannet av terrorisme så følger det alltid debatter om innstramminger i personlig frihet. Mer overvåkning, strengere straff. Det skal ikke være Unge Venstre sitt svar på terrorangrep. For er det virkelig noen som tror at det finnes en straff som er så streng at man kan hevne det forferdelige som har skjedd? Er det virkelig noen som tror at det finnes en straff som er så streng at man ville hindre det som skjedde? Og er det virkelig noen som tror at det finnes en overvåkningsmetode som kunne plukke opp denne gjerningsmannen for? Det tror i alle fall ikke sjefen i Politiets sikkerhetstjeneste, Janne Kristiansen, som sa det at selv ikke i Stasi-Tyskland, historiens mest overvåka samfunn, så ville en kunne oppdage denne gjerningsmannen. Det er ikke så ofte jeg er enig med Janne Kristiansen, men denne gangen sa hun faktisk helt rett. For
I et liberalt demokrati, der borgerne frie til å ha et privatliv, frie til å si og tenke det de vil, så kan en faktisk ikke garantere at kriminalitet ikke kommer til å skje. En kan ikke garantere at terrorisme ikke kommer til å skje. I et totalt overvåkningssamfunn så vil en kanskje kunne garantere det. Men da vil vi jo for lengst ha mistet den friheten vi forsøker å beskytte. Og vi som parti skal fortsatt være personvernets fremste fanebærer I Norge. Midt oppi det som skjedde den 22. juli, så måtte jeg ta den vanskeligste avgjørelsen jeg har tatt I mitt politiske liv, og Unge Venstre måtte ta den vanskeligste avgjørelsen vi har tatt på veldig lenge. Skulle vi arrangere vår politiske sommerleir på vår ferieøy bare en veke etter Utøya? Det var problemstillinger som sentralstyret I Unge Venstre tok opp til drøfting, da vi satt der en sen julikveld på kjøkkenet I en leilighet på Frogner I Oslo, vårt midlertidige kontor. Venstres hus var jo som dere vet blitt rammet av en terrorbombe, og Møllergata var sperret av soldater med skarplader. Den kvelden på det kjøkkenet så bestemte sentralstyret seg for at vi skulle arrangere sommersamling. Før 22. juli så hadde vi rekordpåmelding til sommerleiren vår. Etter 22. juli så var det en del som meldte seg av. Det veldig forståelig. Men det var faktisk også en del som meldte seg på. Og det ble den rekordsommersamlingen vi hadde trodd det skulle bli. Og selv om det var en veldig spesiell stemning, og det kanskje var grunn til å være litt redd, så tror jeg at ingen angrer på at de valgte å reise. Trine kommenterte I sin tale på HV at det var en veldig spesiell oppleving å være på sommerleir I år. For som hun sa, du vet det noe spesielt som har skjedd når Unge Venstre festet et AUF-flagg på Gildestua, inviterer en prest som åpningstaler og innfører alkoholforbud på sommerleir. Det var viktig at vi møttes der, I 4 flotte og solfylte dager på HV. Ikke bare fordi jeg tror vi alle trengte den, men også fordi vi stod overfor en valgkamp som skulle bli tøffere enn noen gang. En historisk høyrebølge gikk over landet. En historisk sympatibølge løftet Arbeiderpartiet, og I etterdønningene av et terrorangrep mot nasjonen, så skulle et lite liberalt parti forsøke å løfte seg fra 3,9% ved sist valg. Veldig få hadde trodd at Venstre-søylen skulle nå 6,3 på valgkvelden. Men det gjorde det. Blant de lokale resultatene vi nådde, så har vi blant annet småpene 7% I Bergen. Vi hadde 8,2 I Oslo, og ikke minst utrolige 44% I fantastiske Eid kommune. Og vi fikk valgt inn 29 av våre unge kandidater I landets kommunestyre og fylkesting. Og det var ingenting som gleder meg mer på valgkvelden enn å se at Petter kom inn I Trondheim, at Elin kom inn I Troms, at Sofie kom inn I Stavanger, at Geir kom inn på Stord, og at Erlend kom inn I Bergen. Og at en viktig generasjon med unge venstrepolitikere nå har blitt venstrepolitikere. Hvordan klarte Venstre å gjøre et godt valg? Jeg tror at det gode valgresultatet har 3 forklaringer. Den første har dere nettopp hørt på, og den Trine Skei Grande. I løpet av valgkampen så gikk Trine fra å være hun der som måtte overta etter Lars Sponheim, til å bli dyktige Trine, velformulerte, offensive og morsomme Trine, og partilederen Trine Skei Grande. Så
oppdager velgerne det vi selvsagt oppdager for kjempelenge siden, at Venstre er en av Norges aller dyktigste partiledere. Den andre forklaringen er at Venstre har vært veldig flinke til å drive opplæring og skolering av egne kandidater, som mange her har vært med på. Kanskje for første gang så snakker Venstre med en stemme i hele landet, ikke 430 ulike stemmer. Og vi snakker om saker som er viktige for folk flest. Gode lærere, vi snakker om et bedre kollektivtilbud, mer til de som trenger det mest, og gode vilkår for et kreativt og moderne næringsliv. Men den tredje forklaringen, den er dere som sitter i den salen her. Og alle de andre unge venstrefolka, som har stått opp grytidlig for å koke kaffe og reise på rushtidsaksjon, som har vært på over 300 skolevalgtorg over hele landet, som har fått postkasse etter postkasse med brosjyre, som har bygd opp et helt sinnssykt politisk fravær, og som har brukt endeløse timer i endeløse diskusjoner på Facebook. Det betyr veldig mye. For ved skolevalget i 2005 fikk Unge Venstre 3,1%. I 2007 fikk vi 5%. I 2009 fikk vi 6%, og i år fikk vi 6,8%. Men det er åpenbart at potensialet er enda større. For det vi gjorde det veldig godt i mange svært ulike fylker. Blant mange gode enkeltresultat, så vil jeg gjerne få til å framheve 7,7% i Vestfold, 8,1% i Sogn og Fjordane, og ikke minst 9,4% og tredje største parti i Oslo. Vi skal fortsette å stige fram mot neste skolevalg, og da handler det om noe så enkelt som å bygge stein på stein. Det handler om at gode valgresultat kommer når vi er godt organisert, når vi har et engasjerende budskap, når vi jobber knallhardt, og når mange unge venstremedlemmer over hele landet er klare til å vinne et valg. Og det er mange grunner til å fortsette å jobbe. En av de grunnene heter Ola Borten Moe, og er olje- og energiminister for Senterpartiet. I forrige uke så ble det kjent at det oppdaget nye store oljeforekomster i Nordsjøen. Og Ola Borten Moe ble spurt om ikke så noen betenkeligheter med å åpne opp for mer oljebruk. Han sa nei, altså ingen betenkeligheter med å åpne for mer oljebruk. Og det er en situasjon der oljeberedskapen langs kysten ikke er i nærheten av å være god nok. Det er en situasjon der verden trenger alternativ til fossil energi, og der klimaendringene er mer faretruende enn noen gang tidligere. For det er ikke mulig å stoppe temperaturstigninger på jorda. Til det så har menneskeskapte CO2-utslipp satt i gang en global oppvarmingsprosess som ikke lar seg snu umiddelbart. Men det er mulig å begrense temperaturstigningen, og det er mulig å snu den på sikt. Men skal vi ha sjans til å begrense temperaturstigninger til bare 2 grader, så må over 3/4, over 75% av verdens oppdagede oljeressurser få ligge i fred. Det er 2 land som oppdager store oljeressurser de siste ukene. Det ene heter Norge. Vi ligger på førsteplass i FNs rangering over verdens mest utviklede land. Det andre heter Ghana, og ligger på 130. plass på den samme rangeringen. Så kan jeg jo stille Ola Borten Moe spørsmålet. Er det vi som skal la den olja ligge, eller er det Ghana? Jeg tror Venstre har bedre svar på det enn dagens regjering. Og hadde vi bare sett en fornybar satsing samtidig, så hadde jeg kanskje kunnet tilgitt regjeringen. Men regjeringens fornybarsatsing må en i beste fall kunne kalle ikke-eksisterende. Vi er for eksempel det landet i Europa med størst potensial for å bygge ut vindkraft. På det feltet skjer det mye. Og ikke nok med det, den fornybare energien vi faktisk produserer, den vil regjeringen helst holde her hjemme. Energiministeren vår er nemlig fryktelig imot
å bygge kraftkabler til utlandet, for eksempel. Sånn at vi kunne selv noe av vår grønne energi til våre nordeuropeiske naboer, som trenger å erstatte sine kullkraftverk med grønn energi. Men nei, regjeringen er mest opptatt av at den kraftkrevende industrien i arbeiderpartibygdene på Vestlandet skal få strøm til spottpris, og at det ikke skal bli alt for dyrt å varme opp drivhus i Norge til å dyrke tomater. Det er ikke en politikk som er bærekraftig. Det er ikke en politikk som Norge kan være stolt av. For det er helt åpenbart at Norge trenger en ny kurs i miljøpolitikken. En kurs der vi setter fornybar energi foran oljeindustri, der vi bidrar til å skape et felles europeisk kraftmarked, og der vi bruker de skarpeste hodene til å utvikle morgendagens arbeidsplasser, ikke redde gårsdagens. Og da trengs et sterkt Venstre.